Og her det fire. Dette vel da 80 ganger 80. Hvor hun har stilt opp og malt over fra det ene til det andre. Og her det er en interessant teknikk, nemlig det å male et bilde over flere bilder. Dere kjenner begrepet tryptikon og dualen. Men her det da gjort i fire, og hele hemmeligheten her består i blant annet å ha riktig avstand mellom her. Mellom de fire elementene som da viser forskjellige utsnitt av det samme skogsmiljøet. Jeg synes det skogsmiljøet gjort både diskret og fint. Det brukt farve med en nennsom hånd, og det fungerer veldig fint. Dette en riktig god ting som henger godt. Så kunne man da eksperimentere med å se hvor mye avstand skal vi ha imellom. Og her det jo mørk vegg, så at, her tåler det antagelig mindre avstand enn hvis det for eksempel hadde vært en lysvegg.